Hallo, jeg heter Johanne Seilertsen, og i dag gjør jeg Funky Glaze Challenge. Jeg jobber for Arctic Action, Norges nordligste stuntteam. Men før jeg begynner å prate, så skal jeg spise en habanero. Jeg har egentlig ikke lyst til å gjøre det lenger. Vi er plutselig jævlig nervøse. Arctic Action er Norges nordligste stuntteam. Vi leverer stunt i verden. Vi er... Arctic Action har jobbet... Arctic Action er Norges nordligste stuntteam. Vi leverer stunt og sikkerhet til film. Teater og TV. Vi jobber hovedsakelig. Vi jobber hovedsakelig med stunts. Der går vi på hjemme. Kampkoreograf. Veierarbeid. Hva er vi? Vi kjører i. Ja, det er ikke noe til å fikle. Arctic Action begynte for... Arctic Action begynte for så betydelig for 6-7 år siden. For det er vanligvis å gjøre. Hva er det jævlig kom? Arctic Action jobber med stunt for film, TV og teater. De leverer et høyt produkt innenfor både koreografi, sikkerhet og veier. Vi har jobbet med store produksjoner både i Norge og innland og utland. Vi er regjeringens verdensmester i kamp. Og vi har kvalifiserte folk til å gjøre både bil, ild, veier og kampkoreografi. Teamet består av 6 profesjonelle stuntfolk og 1 stuntkoordinator som heter Kristoffer Jørgensen. Hele fjeset bare prikker. Du har jævla lyst til å spise litt is her. Oh god. It's the best thing I ever had. Så det beste med jobben er jo... Alt er spennende for å få jobbe med, og måten vi skal komme tilbake. Beskrive stuntarbeid med 3 ord. Forebyggende arbeid. Sikkerhet. Og action. Innenfor stuntjobb, 80% av det er sikkerhetsarbeid. Åh, det er så spyrfull. Habanero smaker godt, men det brenner noe så inn i f***en heller. Jeg har blitt påkjørt av biler. Jeg måtte hoppe ut for 23 meter lang frossen foss. Jeg har blitt suttet på fyr og flamme og blitt sprengt opp i lufta.
Men det her, jeg har aldri opplevd noe så her. Ja. Men det deilig. Det utrolig deilig brennende spørsmål nå. Takk for at dere så på Funky Links sin challenge. Husk å kommentere og del videoen. Gå også inn på Arctic Action sin Facebook-side og webpagen vår. La oss støtte flere bedrifter i Tromsø. Gå også og se på de andre sin Frankie Glaze Challenge, og like deres video også. La oss støtte flere norske bedrifter i Tromsø. Nei, det blir veldig rasistisk. Very nationalistisk of me. Oh, I did it! Vi gjorde det! Du kunne liksom fippe noe, men nei. Just do it!